På hyllen foran deg ligger et stearinlys, en eske med tegnestifter og en pakke fyrstikker. Oppgaven går ut på å feste stearinlyset på veggen inne i rammen, slik at det ikke kan dryppe på hyllen når lyset tent. Det skal... ok, vent litt. Jeg begynner med... Jeg har egentlig to taktikker. Det ene er sånn her. Jeg tenkte kanskje at det kunne gå gjennom den, men da vil det jo svi. Du er veldig tidlig ute med å fyre det stearinlyset, det må jeg jo si. Men det er fordi at du skal... Du har det tent mens du tenker. Det hjernen min sier til meg nå, det er lag litt stearin, drypp det på der, og så fest det sånn. For vil det da bli svidd? Men har jeg tid til å dyrke denne stearinen? Nei. Og de tegnestiftene, det ble for dumt. Eller da tenkte jeg, dette er til pynt. Du tenkte det? Ja. Ja, for du endte jo opp en veldig pynteløsning der. Hvorfor ikke? Ja. Den bestod jeg ikke, det skjønner jeg selv. Det er det ingen som trenger, altså jeg trenger psykologer for å fortelle meg det. Det er en løsning som funker ganske bra, det er den der. Blir du ekstra sur nå? Eller blir du fascinert, eller blir du glad? Eller? Jeg blir kjempesur. Nei, slutt opp da. Jo, det er ikke noe med det. Fader altså.